Interfoto TV fra Fotokina 2012. Her er vi på Broncolor og viser da Broncolors HMI-ting. HMI er jo viktig, for det blir mer og mer videofilming, og man ønsker jo å ha høyest mulig fargekvalitet på når man, det videolyset man bruker. HMI har den fordelen at det har veldig innholdsrike farger. Du får tonevalører slik du forventer å få det. I motsetning til enkelte LED-lys som absolutt ikke gir de fargene du har lyst til å ha. Broncolor har da lagd systemet sitt ved å ta et ordinært pulso-hode, putte inn HMI-lys, slik at du kan bruke dine vanlige reflektorer på dette. Dette er da i 500 og 800 watt HMI. Bygger på det systemet som du har fra før. I tillegg så har Broncolor kommet med 200 watt og 400 watt HMI. Alt HMI trenger en ballast, en boks som står på bakken, og så en som lager en spesiell strøm som går inn i hodet. Her har vi da denne HMI 200 og 400 kan, foruten å sette på sine egne reflektorer med den spesielle fatningen det er, sette på Fresnel-spotter, sette på en adapter, og så vips, så har du plutselig dine vanlige Broncolor-reflektorer satt på 200 og 400 watt HMI. Broncolor har selvsagt utviklet ting videre her, og kommet med Lightpipe, som i utgangspunktet nå er lagd for HMI-lys. Denne lightpipen er jo en lang form for striplight. Som gir et stilig lys. Den kommer til å komme senere for Broncolors blitzsystem også. Så følg med hva Broncolor holder på med av saker og ting med lys.